Det er jul! God morgen, folkens. Det er julaften, og jeg gleder meg sykt mye etter denne dagen her, fordi jeg kan begynne dagen min med å åpne pakker. Fordi jeg har da bestemt meg for at jeg skal åpne tre pakker nå. Den ene er fra Markus, den andre er fra Tonje, og den tredje er fra mamma. Jeg tenker at jeg starter med Tonje sin, som ser sånn her ut. Kringlunch! Og jeg elsker den her. Jeg tror den her er min favorittsjokolade, helt ærlig. Åh, jeg har den oppe øyet. This shit is bananas. Åh, en sånn bananmaske. Åh, dette er perfekt nå i julen da. Tusen takk, Tonje. Åh, det er sånn der maske man må ha, sånn der man legger over, så man ser ut som en sånn demon. Tusen takk, Tonje. Og så skal jeg åpne den fra Markus, og den er grisetung. Jeg begynner å grine. Jeg fortalte Markus at jeg aldri har fått en julestrømpe i mitt liv. Så jeg har fått en julestrømpe. Så søt du er. Det er masse godteri opp her. Så søt du er, Markus. Yay! Jeg koser meg med den. Jeg kjenner en cola oppi her. Yes, jeg koser meg med den. Og det er mer her også. Smash! Sånn her! Det blir kort her også! Gud, det var jeg! Kjære Nelly, du som tror du er en nei da. Prikk, prikk, prikk. Denne juleoppmerksomheten skal du kose deg med mens du ser på tre nøtter til Askepott. Og slapp av, du trenger ikke stresse med å kjøpe snus på butta, for det har jeg lagt med! Håper du får en superfin jul, Nelly. Jeg er evig glad i deg, min aller beste venn og partner in crime. Gleder meg til masse sprell i 2019. Tusen takk, Markus. Du er så søt. Dette er min aller første julestrømpe. Den skal jeg faen meg kose meg med. 300 sekund. Har du lagt med snus? Og så åpner jeg den fra mutteren. What is this? Er det parfyme? Oh my god! Synes det lukter dritt, er det det? Den var så fin! Den lukta så godt! Den lukta sykt digg! Coach New York. Den lukta kjempegodt! Tusen takk, mamma! Jeg skal ikke bare si takk til de her, altså. Jeg skal sende en melding. Tusen hjertelig takk. Yes, nå lukter jeg digg. Men nå, dere, så tar vi med den julestrømpen her, og så går vi ut, og så ser vi på 3 minutter. Hvert år så pleier vi å samles her nede, og så kommer nissen på en slede, kjempekult, og deler ut pakker da til alle unger som feirer jul i hyttene på fjellet. Og det er så utrolig koselig. Det er tydeligvis ikke så mange unger i år da. Ja, nå går jo motoren på den der firehjulingen der nede, men ellers så er det helt knusk stille. Det er undervurdert å bo på fjellet, ass. Nå har jeg vært sur i 2 timer, fordi mobilen min... Ja, dere ser den streken der. Jeg har hatt den i lomma i hele dag, og så skulle jeg ut, og når jeg filmet det der når julenissen kom, så bare skjedde det helt random. Og så googlet jeg det, og så har jeg sett at det er ganske mange som har hatt det problemet, som har i hvert fall iPhone X'en. Heldigvis så har jeg swap, så jeg håper at jeg får bytte skjermen for free. Men det er mandag i dag, og jeg skal ikke til Oslo før torsdag kveld. Så jeg får ikke levere den før på fredag. Som vil si at jeg ikke kommer til å få en ny telefon eller en ny skjerm før 2 uker. Så jeg må leve med den her i 2 uker. Men i hvert fall, nå skal jeg pynte meg, fordi klokka er sånn 3:30. Så nå skal jeg pynte meg. Jeg skal ha på meg den kjolen jeg hadde på meg bursdagen min. Fordi jeg eier ikke mange kjoler, og den passer for julaften, så why not?
Jeg har glemt foundation, hva det er. Ja, ja. Da får jeg ta concealer i ansiktet da, så får jeg ha på pudder som faen. Det går sikkert bra. Er det noen av skjermen, så er det meg. Godt jeg ikke skal på byen, men bare family dinner, for å si sånn. So, this is the final result. Jeg elsker jo den kjolen her da. Så nå så skal vi bare vente på at maten blir klar. Dritsulten, det er ribbe her i familien på julaften. Pinnekjøtt i morgen, gleder meg. Men svor, gleder meg noe mer. Skjer ikke så veldig mye mer spennende i dag. Men jeg tenkte jeg bare skulle vise dere hva jeg har fått. Dere så jo de gavene jeg åpnet i dag tidlig. Men jeg har også fått ullundertøy. Det trenger man. Og en sånn her hals. Snasen. Jeg har også fått 1000 kroner. Som jeg kan bruke på kameragreier. Fra Ingunn og Trolav. Og broren til Ingunn. Så fikk jeg 1000 kroner. Så da kan jeg bare sende det jeg vil ha på en sånn link. Og så bare, dette vil jeg ha, dette vil jeg ha, dette vil jeg ha. Så det er hyggelig. Og så, dette her er beviset på at jeg har blitt voksen. Fordi her, så står det. Julenissen har hvisket meg i øret at en av dine ønsker for julen er hjemmebakt brød. Så når du returnerer til Oslo, kan du hente din gave. Det er da mammaen til Ingunn. Jeg ønsker meg hjemmebakt brød til jul, fordi det er så sykt digg. Og det er så mye enklere å spise brød når man spiser hjemmebakt. Så de er helt nydelig. Så det jeg tenker at jeg skal gjøre nå, er å redigere 20. til 23. vloggen, som dere har sett nå, fordi den her kom ut etterpå. Og så skal jeg legge meg om ikke så lenge. Så det har vært en kjempefin jul. Jeg har også fått gave av tante, som feirer jul med mamma i år, det er hyggelig. Og av henne så har jeg fått 5 Netflix-kort, sånn at jeg kan løse inn for å få Netflix. Og det er sykt digg, jeg ser på Netflix hele tiden, så det er bare helt nydelig. Men ja. Jeg bare sitter nå med tanker om hva jeg syns om denne julaften her. Fordi, som dere vet, så er ikke jeg noe glad, eller jeg er ikke noe spesielt glad i julaften. Den julaften her har vært veldig bra. Ingunn og Tor Olav og resten av deres familie er veldig flinke på å få meg til å føle meg som en del av deres familie. Og det føles veldig godt. Jeg fikk en sånn liten sånn for noen dager siden, hvor jeg var og lagde meg brødskiver midt på natta, og følte meg nesten som en tyv, fordi jeg er 25 år gammel, og tilbringer fremdeles så mye tid med fosterfamilien min, eller min gamle fosterfamilie. Og jeg synes det er litt sånn kjipt. Det er vanskelig å forklare, men jeg føler meg veldig gammel, altså for gammel til å fremdeles være jul med en familie som ga slipp på deg for noen år siden. Eller de har ikke gitt slipp på meg sånn da, men for dere som ikke vet det, så var jeg under ettervern, som det kalles. Etter du har vært i barnevernet, så kan du også ha ettervern frem til du er 23 år. Og det var ingen utrolig for meg til jeg var 23 år. Og frem til da så var ting mye enklere, fordi at da var det papirer på at de var, eller at de hadde et visst ansvar da. Mens nå så er det bare kun fordi at jeg ikke føler jeg kan feire jul med noen andre. Og
det er veldig sårt. Så får jeg også dårlig samvittighet fordi jeg tenker sånn, fordi at det finnes jo folk der som ikke har familie og som ikke får gaver, som ikke får klem og som ikke får et god jul på en måte. Så sitter jeg her og klager på fordi jeg har faktisk en sykt fint sted å feire jul på og sånn, men det er litt den følelsen jeg sitter med, at toppen av alt er ikke penger og luksuriøse greier, men at man har en familie som er glad i deg og som viser det. Så selv om jeg sitter her sammen med mange, mange mennesker og får kule greier, dyre gaver, så lurer jeg på om jeg hadde hatt en mer givende og koseligere julaften hvis det bare hadde vært meg og mamma, for eksempel. Og nå høres jeg utakknemlig ut, og det er ikke meningen, men hun er i hvert fall familie av kjøtt og blod, da. Og for dere som lurer på faren din, da, så snakker ikke jeg med han. Jeg har sånne perioder hvor jeg snakker med han av og til, og noen ganger så bare bestemmer jeg meg for at jeg ikke vil snakke med han lenger. Og så nå har jeg snakket med han siden sommeren, og jeg vet ikke helt om jeg vil, for jeg vet ikke, men samme det. For jeg vet jo at jeg har familie der, og sånn, men jeg vet ikke hvorfor jeg tenker at det er så viktig å være mange på julaften. Det er jo ikke det. Jeg kunne fint hatt en dritfin og koselig julaften sammen med mamma og tante, liksom. Jeg er bare så redd for å gå glipp av masse fint selskap. Men hva er det beste selskapet? Familien du har fått tilsendt, eller familien din av kjøtt og blod? Familie for meg er vel egentlig, ja, hva er egentlig familie for? Det er veldig dypt her, men det er julaften, og jeg er ikke noe glad i julaften. Men jeg tror familie for meg er mennesker rundt meg som viser omsorg og kjærlighet. Jeg høres bare så jævlig utakknemlig ut, og det er ikke det jeg vil i det hele tatt. Det er en slitsom dag, og jeg er sliten, og jeg tror egentlig jeg bare skal legge meg snart. Jeg begynner å bli veldig trøtt. Men tusen hjertelig takk for at dere så på denne vloggen her. Håper at dere likte den. Nå skal jeg google frem litt ting som jeg ønsker meg til kameraet mitt, og så... Hvis ikke du liker julaften, så er det helt greit. Det er veldig mange andre som ikke gjør det heller. Og hvis du er et fosterbarn som feirer jul med din fosterfamilie for aller første gang, eller for andre gang, eller for tredje gang, og fremdeles føler deg litt utenfor, så har du en til som gjør det. Og det er helt greit. Gjør det beste ut av situasjonen. Ting er som de er. Vær takknemlig for de rundt deg, og prøv å smile deg glad, kanskje. Jeg vet ikke. Dette ble veldig dypt. Men i hvert fall, tusen takk for at du så på videoen. Jeg håper at dere likte den, og så ses vi igjen på nyåret. Jeg er i hvert fall veldig klar for å ta 2019 med storm. Det sier jeg hvert år, men nå føler jeg at jeg virkelig er klar. Det er mye kule greier som skjer. Med den nye serien jeg skal være med i, for de som ikke har fått med seg det. Skal jeg være med i en serie som kalles Influencerne, som skal gå på dplay.no. Og jeg håper at dere også da blir kjent med meg på en litt annen måte enn bare her og nå. Og det jeg selv velger å vise. Gleder dere. Ha en fortsatt fin romjul. Og et godt nyttår. Og så ses vi med storm i 2019. Ha det.